Har brent der i min. Ja, det brente. Ikke rett ned sånn, da får du... Utan jeg prøver noe, mamma. Kan man fikse den her? I dag. Er det med? Du må Ja, jeg tror ikke det er noe lurt. Nei. Det er for mye folk her, vet du. Det var pappa det. Det var så der. Du må kjøre forsiktig, vet du. Ja, nei, jeg tror ikke det er noe lurt. Ja. Du er litt øsete nå. Du kjører bare rundt på jordet. Ja. Du må ikke kjøre hit. Du kjører bare på Bare jordet. kjøre rundt på der. Ja, men jeg er så sliten å kjenne oppi der. Ja. Jeg sa bare, så ikke dere oppi der. Hva er det? Hva går du inn? Det står der, ikke her. Pappa! Nå må jeg gå, så får jeg sliten å gå.